Kristoffersen med 21 plasser opp, Bråten, Riding. De tre var jo for 83 løster i Kisbrug. Da er det ganske store differanser. Da vi, det var egentlig med Jakobsen og ned til Brassoli, og derfra fra femteplassen og nedover. Nærmest rutinert på start, Manfred Mølk. Kom igjen, det var jo det øvre partiet. De er veldig sen i området der på internkanten, men det ser ikke ut som et plan spes og alt på forhånd av det. Et resultat igjen nå, Manfred Mølk har litt mye utkjøring og holder seg under sekundet. Skal vi se om han kjører seg inn til en topp 10-plassering her da. Foss Solvåg, 1.47 bak der på 9. Litt tungt mot slutten for italieneren. 1.67 innen på en tredjeplass. 13. plass, unnskyld. Ja, han prøvde å gjøre en flær på toppen og henge, men prøvde likevel å bare hive overkroppen nedover korridoren. Men man ble litt seig mot, inn mot mål der, ja, synes jeg. Jo, det er nest dårligst av alle fra siste meldetid og inn. Jeg trodde det var over for Manfred Bøll da Korsberg gikk der.